Ned, ned i brønn. Helvete, jeg fikk gåsehud, så du det? Se, jeg helvete, jeg følte, se, jeg fikk gåsehud. Jeg følte den kom på meg, skal jeg gjøre det en gang til? Ja, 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 ja. Fordi det, du blir ikke vant til det, altså. Bare liksom rolig, altså. Helvete, sjekk, jeg fikk gåsehud. Vent litt, hold armen der. Se, jeg fikk gåsehud. Jeg er dritfra. Vekk! Helvete, å spinne bare... Å, stopp, jeg blir simmet av dette her, sånn. Ok. Oi! Det var akkurat som jeg fikk der i trynet. Det gjorde jeg kanskje også. Nå skal dere gjøre... Ah, sidespeil også, ja. Skal vi se sånn. Nå kommer jeg ut på banen igjen, kanskje. Da er jeg på banen, ja. Nydelig. Så du den svingen, eller? Jeg så at du ikke desperat drev å flagre, så jeg antok at den var bra. Det var litt mer jobbing.